Ja, men er det lagfeil? Gutter, Derlek, er det lagfeil? Det er ikke... Det er fire på tavla. Ja, men det er ikke lagfeil. Hva? Da må du si fra, da. Forklar hva du mener, Derlek. Hvorfor skyter han? Nei, men det er fordi at de er uklare. Kom igjen, da. Ja. Ja, och bara